En sånn kombinasjon hvor alle farger er like, og det er bare et virvar av bommer. Man snakker om favorithester og sånn når man prater om ekvipasjer, og dette her er en av mine. Denne her er fin. Old Chap Time, en tiårig selfransé hingst. Den er etter Cartago. Denne hesten her er altså samme far som Penelope Le Prévost, My Lord Cartago. Og denne hesten har Eugenie Angot i salen. Hun var feilfri i første omgang. Og ta en titt på denne av dere. Var også med på laget i Aachen, den største av dem alle, denne jenta. Da hadde hun 0 og 4 feilpoeng. Denne her kan hoppe hus, og det er en tekniker av høy rang, denne her fine hingsten. Se hvor lett denne her gjør det, da. Se hvordan den får tilbake her. Fint tilbake på de 7 stegene og fikk gitt plass inn til rekken. På disse avstandene som er litt trange, og de velger å legge inn et ekstra steg, så må de bestemme seg for det og gjøre det med en gang de har landet, slik at de siste stegene til hindrene blir like lange, og at rytterne slipper å forstyrre hesten i oppspranget. Det gjorde Eugenie Angot veldig bra der. Og dobbelt feilfri. Merk dere denne. Old Chap Time, tiårig hingst etter Cartago. En tryllekunstner av en hest og en meget bra rytter på ryggen. Se så glad og fornøyd Eugenie er. Det betyr det at i dette øyeblikk så har Frankrike en lite overtak, selv om alle de 3 beste lagene står på null, da Frankrikes første rytter nå klinka inn nullen i andre omgang. Og ja, meget, meget bra.